Nå skal vi se på en ganske vanlig oppgave, og det er å plassere tall på en tallinje. Og nå skal vi plassere noen brøker på en tallinje. Den første brøken vi skal plassere er en tredjedel. Og det vi gjør da, er å finne hvor en er. Og så deler vi den i tre like store deler. Der, og der, og der. Det kan vi gjøre med en linjal, for eksempel. Så kan vi se at den her er jo 10 cm fra 0 til 10 her, og da vil jo da det være lett, og så deler den opp i 3. Så der har vi en tredel. Neste tall var 2 femdeler. Det er også mindre enn 1, sant? 5 femdeler vil være en hel. Så 2 femdeler. Igjen så kan vi dele den opp i 5 like store deler. Og her har vi 1, det er 10, og da er det lett å dele den opp i 2, 4, 6, 8, 10. Da vil 1 femdel være der, 2 femdeler være der. Så da har vi plassert 2 femdeler, eller 2 femtedeler, på linjen. 7 fjerdedeler. Her er teller større enn navner, altså så er brøken større enn 1. En hel her ville vært 4 fjerdedeler. Da ville det vært der. Sånn, men vi skal dele den opp i 4 deler. Og da, igjen, så har vi linjalen til å hjelpe oss, for eksempel. Eller vi kan ta det mer på øyemål. Der er 1 fjerdedel, 2 fjerdedeler, 3 fjerdedeler, 4, 5 fjerdedeler, 6 fjerdedeler, 7 fjerdedeler, 8 fjerdedeler. Så 7 fjerdedeler er der. Så her er 4 deler. Siste, 1 hel og 1 todel. Der er 1 hel. Og 1 todel. Tenk at den er delt i 2. Da vil det være midt i mellom. For der deler vi opp den i 2 hele. 1 hel og 1 todel. Da har vi plassert disse fire brøkene har vi nå plassert på en tallinje. 1 tredel er der. 2 femdeler er der. 1 hel og 1 todel er der. Og 7 fjerdedeler er der. Disse oppgavene og sånne oppgaver som dette kan være veldig nyttige å øve seg på. Lykke til!